Vil du be om unnskyldning til de pårørende for den hendelsen? Jeg mener det er riktig og bra at PST-sjefen har beklaget. Men vil du? Jeg stiller meg bak at sjef PST har beklaget. Og hva betyr det? Det betyr at dette er en rapport som er graverende og peker mye på PST, og det gjør vondt å lese at angrepet kunne vært avverget, og jeg forventer at PST tar dette på største alvor og gjør tiltak for å lære av det og rette opp. Og jeg mener også det er riktig at PST som ansvarlig aktør her har kommet med den beklagelsen. Så det er riktig at PST beklager, men ikke at Justisdepartementet som har ansvar for PST beklager? Jeg mener nå at det er riktig og viktig at PST har beklaget sånn som de har gjort.